at jeg kunne rett og slett ha en liten rundown av den forsterkeren og det utstyret jeg bruker til å gjøre alle disse tingene. Så basen til det hele, det forsterkeren min, og det en Line 6 Amplify i 150, og den jeg så sykt fornøyd med. Det en forsterker som går via Bluetooth, sånn at du kan synkronisere den sammen med iPaden, og inn på iPaden så kan du stille lyd, og du kan spille sanger sammen med den, og det sykt masse greier du kan gjøre. Og i seg selv så kan du lagre forskjellige settinger som du lager inn på iPaden. De kan du lagre på forsterkeren, sånn at når du slår på forsterkeren, for hvis du bare skal øve eller sånn, så ikke du avhengig av å ha iPaden, du kan bare slå på, rock on, og bare yeah! Så det første som skjer når jeg slår på min forsterker, det at han går egentlig relativt høyt på, så jeg liker å skru litt ned. Men han kommer først på en setting som jeg fant på nettet, og som jeg veldig fornøyd med, som heter Bad Country, og den hører sånn ut. Dette den jeg bruker når jeg spiller inn. Dette den lyden dere hører når jeg spiller inn lyden, så det den her jeg bruker. Oppå forsterkeren så det en knapp som heter Tone, og hvis jeg trykker på den, så kommer det står ABC, så hvis jeg trykker på den, så bytter den fra for eksempel A til B, og går kronologisk. Og på B så har jeg laget clean. Jeg tror den heter Blues Clean, og var lagret allerede inne på iPaden når jeg kjøpte forsterkeren og lastet ned appen og alt mulig. Det enkelte sjangre som har forskjellige kategorier, sånn clean og lead og alt mulig sånn. Og den Blues Clean, det den jeg har lagret på den, for den superfin! Når jeg trykker en gang til, så går fra B til C, så har jeg en som heter Welcome to the Family, og det også en jeg har funnet som egentlig dødskul. Jeg var nødt til å skru den litt ned når jeg lagret den, fordi han var veldig sånn preseten på den veldig høy. Men annet enn det så tror jeg den uendret, og den kjempetøff. Men den passer best til sånn rytmeting og sånn. Det går an å ha sånn solo-greier med den, men jeg liker best å ha rytmeting med den. Ja, han superkul og superheavy og awesome! På det så har jeg den som originalt Bad Country, den som jeg ikke har redigert. Jeg synes egentlig den kjempekul. Det en del mye mer reverb i den, men jeg synes det veldig gøy å spille sånn solo-del og sånn med den. Så den supergøy. Det den jeg bruker mest når jeg øver. Når jeg øver sånn uten videre, så det den jeg bruker mest. For den høres best ut med forsterkeren, men helt ærlig, inne på iRig så høres ikke den så sykt bra ut da. Så den bruker jeg mest når forsterkeren står alene. Ok, så denne forsterkeren, det går via Bluetooth. Sånn at du bare slår på Bluetoothen på forsterkeren, så går du inn på innstillinger på iPad eller hva en slags device du gjør alt fra. Og så bare slår du på Bluetoothen, og så kommer forsterkeren opp som et alternativ. Trykker du på den for å sammenkoble. Og så går du inn på en app som heter Amplify. Samme navn som selve forsterkeren. Og der det masse gøy. Da kan du gå inn på My Tones, og der det veldig mange sånne fra før av. Alle de som har sånne navn på siden, metal, jazz, indie, alt mulig. Det de som der fra før. Og de som har andre navn, de de jeg har enten søkt på internett for å finne og laste ned selv, eller jeg har laget de selv. Og så kan du trykke på de, og så kan du endre lyden fra iPaden til forsterkeren. Du kan finne alle mulige lyder inne der og bare koste det skikkelig masse. Så det var for eksempel Avenged Sevenfold 7 heter den. Jeg tror jeg fant den som det, og den passer veldig godt til helt på slutten på det Clean på Save Me. Så når det fra Avenged Sevenfold 7, så kan du bare trykke på for eksempel Bad Country, som sånn alfabetisk
rett under. Og så bare endrer den lyden derfra. Og det jeg synes er veldig gøy da, det er at hvis du går på en clean lyd, eller noe, og så går du bort her, og så går du på mod eller et eller annet, og så skal du på det. Det er så gøy, det er sykt gøy. Og så går du på filter, syns og pitch, og så trykker du på synt lyd, og så done, og så fullt opp med den, og fullt opp med den, fullt opp med den. Og så får du, det var så kul lyd. Det er så gøy. Kjempeløye. Eller også når jeg skal øve, så ender det opp med at jeg bare gjør det der I stedet for. Det er så gøy. 4 tror jeg er gøy å si. Wave 4. Så ja, det er sånn forsterkeren I seg selv fungerer, og dette bruker jeg oftest når jeg øver, og så er det sånn jeg stiller inn lyden min. Fordi at hvis du går inn på for eksempel My Tones, og så trykker du på Save to Hardware, og så kan du bare lagre de forskjellige her. Sånn at når du bare slår på forsterkeren, så er de innebygd I forsterkeren, så slipper du å blande inn iPad og masse styr. Du har også Music Library inn på iPaden, som er egentlig alle sangene du har innpå selve iPaden, på musikkspilleren på iPaden. Så er det alle sangene du har der. Sånn at du kan slå på egentlig hva som helst. Og så hvis du bare tar på, for eksempel backing track med et eller annet greie, så kan du stille inn lyden. Sånn her, hvor den hvite, det er gitarlyden din, hvor høy den skal være. Og den røde, den er overall, hvor høyt alt sammen skal være. Det er en kjempegod øvingsforsterker, og egentlig en veldig god sånn innspillingsforsterker hvis du spiller inn en lignende måte sånn som jeg gjør, eller akkurat sånn som jeg gjør for den del. Så ja, jeg anbefaler den på den varmeste hvis du har lyst på en god forsterker. Ja, hvis det er noen spørsmål så må dere bare spørre I kommentarfeltet nede, eller på Facebook, eller Twitter, eller Instagram.